Ja, takk skal du ha. Da vil jeg starte med å introdusere litt av bakgrunnsproblemet for det som tema i webinaret her. Det å måle flerfasestrømning, altså typisk blanding av olje, vann og gass. Og det er en utfordring for alle produksjonsfelt på norsk sokkel å ha gode, nøyaktige målinger av det som strømmer inn fra sokkelen eller fjell og formasjoner inn i oljebrønner. Det starter ofte med høy oljeprosent, og så blir det mer og mer vann som dominerer. Da er bare et eksempel her fra Breidablikk-feltet som nettopp startet å produsere. Cirka 20 brønner. Og da er det viktig å ha full oversikt på alt som blir produsert per brønn. For å ha oversikt av det som kommer ut av formasjonen. Og tilrettelegge for å optimalisere. Og en del av utfordringen med optimalisering er jo da å få maksimert oljeproduksjon. Og på en slik måte at du bruker minst mulig energi. Så det var litt av bakgrunnen for å få målt flerfasestrømning. Da bare vise den mest vanlige metoden for å måle strømning er et såkalt flerfasemeter, der strømningen kommer inn i en venturi, og du måler tettheten med en gamma densitometer, og en del andre målinger som da går inn i en modell, og så når du tuner med gode parametre på et slikt instrument, så skal du få ut sanntidsrate av olje, vann og gass. Som eksempel her fra OneSubsea-meter som er installert på en Shell-plattform. Bakgrunnen og utfordringen er definert. Så for et par, ja, 4 år siden nå så startet et prosjekt som ble kallet SAM, Self Adapting Model Based System for Process Autonomy. Der målet var å bruke online sensorer og modeller, kalibrere modeller og få ut gode målinger som kan bruke for prosessstyring. Og det er en ting som Equinor ble interessert i å gå inn i et slikt prosjekt for å utnytte andre type instrument enn typisk flerfasemåling for å få ut samme type informasjon som gjelder raten og produksjonen på flerfasestrømning. Det som var spesielt interessant i den sammenheng er at alle brønner, praktisk talt alle brønner, er utstyrt med sandmålinger for å monitorere om det blir dratt med sand når du produserer hydrokarboner. Og et typisk slik sandmåleprinsipp, det vil stå på oljestrømmen eller oljebrønnen med strømning av flerfaseblanding. Det er typisk et lite instrument som blir festet til rørstrømningen, fortrinnsvis etter et ben, og som skal da detektere lyd og bevegelser av sand som påvirker den på en annen måte enn flerfasestrømningen i seg selv. Så bruk av den typen akustisk emisjonssensor eller vibrasjonssensor utnytter da for å detektere sand at frekvensspektret til et slikt signal gir ett avtrykk for flowen og ett avtrykk som påvirkes av sanden fortrinnsvis. På den måten så kan du skille hvis du kjenner flowen
skille flow og sandmålinger og detektere sandproduksjon i brønnen. Det er veldig viktig for sikkerhet. Men så tilbake til problemstillingen i SAM, eller SAM-prosjektet. Å bruke, utnytte informasjon, for hvis man kan utnytte den informasjonen som ligger i et slikt spekter, til å identifisere ikke bare sandpartikler, men kanskje mer om flerfasestrømningen og sammensetning, så er det en veldig viktig informasjon. Ikke bare for at det er viktig produksjonsmessig, men også for det at flerfasemeter som eventuelt er dimensjonert for å fungere ved en høy produksjonsrate i starten av en brønns levetid, den vil ikke være egnet for å måle når raten blir veldig liten på slutten av brønnlevetiden. Så det å installere en retrofit løsning som kan gi bedre informasjon er enormt viktig for å løse det flerfase måleproblemet. Den typen sensor er en lang historikk og stort sett både utvikling og forskning gjort i Norge. Startet alt på 80-tallet. Men det er først nå i det siste at man ønsker å bruke den informasjonen til ratemåling, som jeg skal komme tilbake til i de andre delene av presentasjonen her. For å få til en slik måling så kjørte testing i Equinors flerfaseanlegg på Herøya, som er illustrert her. For deg som er interessert, så er det laget en YouTube-video, Equinor Porsgrunn kan du søke på, eller på presentasjonen her og gå inn på koblingen, så er det en 3-4 minutters video om anlegget på Herøya. Men det som er viktig her er at den kan teste reelle betingelser med reelle fluid, altså olje fra et spesifikt felt blir fylt inn i anlegget. Gass blir rekombinert til det du ønsker, og du kan kjøre ulike typer vann med den saliniteten som er representativ for feltet. Og så kjøre forsøk, og her viser koblingen av AI-sensorer i en del av flow-loopen for å kjøre det forsøket som de andre skal snakke om senere. Så de ønsker å utnytte akustisk sensorteknologi, prøve det i reelle betingelser i et flerfaseanlegg, og utnytte den målingkampanjen og testingen som var gjort til å utvikle et system for et enkelt og billig flerfasemeter. Så det var det som var målsetningen her. Utfordring, flerfase flow metering. Kan vi bruke AE-sensor og clamp-on-teknologi sammen med adaptive modeller? Og foreløpig resultat var positiv og lovet, men det er fremdeles ikke ferdig utviklet og kvalifisert. Det var egentlig den introen jeg hadde tenkt å gi, så gir ordet tilbake til André som. Kjempebra, Kjetil. Da tror jeg vi fikk en bra oversikt over hva som var både formålet og behovet, og også forslag til en løsning som ble jobbet med i SEM-prosjektet. Og det håper jeg vi kan få høre litt mer, ikke minst fra presentasjon til Noreen Kasmi. Ordet til deg, Noreen. Du er mutet. Good morning, everyone. Welcome to today's presentation on acoustic emission and tomography and multiphase flow metering. In this presentation, we will explore some promising results and future possibilities using these sensors, which are used for multiphase flow metering.
And also we will delve into the fascinating realm of multi-phase flow estimation, which is a critical aspect in various industries, including oil and gas. Multi-phase flow, which is characterized by the simultaneous movement of multiple fluid phases, they pose significant challenges for accurate measurement and control, and traditional methods often struggle to provide precise estimations due to complex interactions and dynamic nature of the multi-phase flow. But with the advent of advanced sensor technologies and the application of machine learning techniques, nowadays we are witnessing a paradigm shift in how we approach multi-phase flow metering. So by integrating data from various sensors, such as acoustic emission and tomography, and also leveraging various machine learning algorithms, we can perform flow measurements non-intrusively by using clampons and also through data without the need of expensive multi-phase flow meters. So throughout this presentation, we will be exploring the capabilities of a multimodal sensor system and the innovative machine learning methodologies which are employed to estimate flow. So without further ado, let's embark on this exciting webinar into the world of multi-phase flow estimation using multimodal sensors and machine learning techniques. The agenda for the presentation would be a brief introduction to the purpose and scope of the presentation. We will be explaining the concept of multi-phase flow and its significance. We will introduce the multi-phase rigs, which are installed at Equinor Heroa and University of Southeastern Norway's process hall at campus Porsgrunn. Also, we will be describing the facilities and the capabilities of the rigs that are present in these two locations. We will also be exploring the results from the research that was conducted in these two facilities. We will see, we will touch upon a little on data transformation and data analysis from the data obtained from experiments on these two facilities. Also, we would be describing methods that are used for data analysis and transformations. At the end, an overview of popular machine learning algorithms would be presented, and we would be summarizing the key takeaways from the presentation at the last. So as we all know, multi-phase flow is a very complex phenomenon. It is the flow of two or more phases of matter in a pipe. So as it's seen in the picture, there are two types of flows that are shown. There's a two-phase flow where two phases of matter flow simultaneously in a pipe, and there's a three-phase flow where gas, liquid, and solid, they flow simultaneously in a pipe. Classification of the patterns that are generated due to these kind of flows is a major challenge in the industry. This is because some kind of flow patterns, such as slugs, cause harmful vibrations in the piping system. And these may cause offshore production plant shutdowns and platform trips. Also, we require non-intrusive methods of flow regime detection. So if we can detect slugs non-intrusively, it can prevent damage to the piping, and also it increases reliability of offshore production. And the requirement of a human supervisor is also removed. So here we see the common types of flow regimes that are experienced in a horizontal gas liquid flow. There's a slug flow plug. There's also stratified. There's a wavy flow and an annular flow. Out of these flows, slug flow is the most dangerous, and detection of this type of flow is a major challenge.
because it causes harmful vibrations in a pipe. Also, if there are bends in the pipe, it can be damaging to the entire piping system. It is an intermittent flow in which slugs of liquid are dispersed with bubbles, and they flow along large gas pockets. And this bubble flow at a very high speed, and it is in the shape of a bullet. So this, when this bullet flows at very high rate, it causes harmful vibrations in the pipe. So the requirement of constant monitoring of the multiphase flow in the pipe is required to detect slugs. And this can easily be done through data-driven flow classification techniques. We will see this further in the presentation, that how we can identify slugs easily through data. And and the sensors that like tomography. So now we come to the flow rig that is installed at University of Southeastern Norway's campus Porsgrunn. This facility has the capability of multiphase flow studies using water, air, and mineral oil, and the pipe is horizontal and it can be tilted by 10 degrees. There are a lot of sensors that are installed on the pipe. Some of them are, as also we can see in the picture, there's a electrical capacitance tomography, two plane sensor, there's an ultrasonic sensor, there's also a gamma ray densitometer installed on the pipe. There are some. There are two differential pressure meters, as we can see from figure three. There are temperature sensors. There are pressure sensors. There's also Coriolis flow rate meters, and also there's a transparent window where we can see what's the type of flow when experiments are conducted in the pipe. So through this rig, there have been many promising results that have been obtained by using sensors of electrical capacitance tomography, gamma ray densitometry, acoustic emission sensors, and electrical impedance tomography sensors, and also through sensor fusion of many of the sensors that have been mentioned here. When I say promising results, let's see one of the results which was very, very promising through experiments and research on the rig, on the USN flow rig. In this result, the problem was to detect the type of flow regime encountered in a multiphase flow. So it was a classification problem. We used artificial neural network for this. The sensor that was used was TomoFlow TFLR 5000, and it was an 8-electrode ECT. For this, we achieved a test accuracy of 96.8% for classification of the five flow regimes of stratified baby annular, plug, and slug. The algorithm for the neural network was there was one hidden layer with 10 neurons. And at the output, the labels were the five flow regimes. We used a huge amount of input data. It was around 135,000. The result was obtained very fast in 33 epochs only. And for this research, we conducted extensive sets of experiments. As we can see in the picture, these are the experiments that are going on during the research. So a very, very astounding result was obtained through this work. So how
did we achieve such a great result? There was a model behind that. So here we see the model that we use. We received 28 normalized capacitances from the ECT. And those 28 normalized capacitances were used as inputs to the neural network. And the labels, the outputs were the five flow regimes. We also tried sensor fusion on the same model. We used the two differential pressure transmitters that we have, also input air flow, input air pressure flow meter, the measurements from that, and club with the 28 normalized capacitances as input features. We saw that we observed that the sensor fusion method provided an increase in accuracy of classification. So sensor fusion had a very positive effect in our work. And augmentation of model really gave good results. Now we will see how we analyze the data, that the raw data that we receive directly from the ECT. We received normalized capacitances data directly from the ECT. It was in the form of binary capacitance file, and the ECT system had a software, ECT32 in Windows, that was operating in Windows. The extension of the file that was generated from that software was ANC, and each frame of the ANC file had a capacitances capacitance matrix, which is shown here. So it was not in a structured form. It was in a nonlinear form. So this unstructured matrix had to be converted to a tabular form, in a row form. So all the 28 capacitances have to be flattened in a row, because common machine learning algorithms take data in the form of tables. So this was not directly, we were not getting a tabular data directly from the ECT system. So for this, we use Python to convert ANC files to a Panda data frame. And this step is very important, as I already mentioned, for machine learning algorithms. If we want to use machine learning, then for a two-dimensional data, we need it in the form of a table. We also did some data analysis. Here it's a heat map for correlation analysis is shown. From this, we observed that there are many high correlations and similarities between the 28 capacitances that we obtained from each frame of ECT. And since they are similar, we can only use one instead of using all. And this reduces the amount of input data fed to the neural network. And this, the effect would be a reduction in the training time, and also we can decrease the computational resources that are used during training. So after looking at the flow rig at USN, we come to the flow rig which is installed at Equinor Heroa. This rig has two differential pressure meters. It has four accelerometers, which measure acoustic emission. There are two temperature meters, one density meter, and two pressure meters. And this flow rig system consists of feed pumps for gas, oil, and water with necessary measurements for flow-related large-scale experiments. The volume for each medium is indicated here by QO, QW, and QG. We can calculate
gas volume fraction and water liquid ratio from the individual flow rates of oil, water, and gas. These process variables are of interest during drilling, as well as in process monitoring. We also observe that there are three bends in this rig. So coming to the results that are obtained through research on this rig at Heroa. Here, the problem is a little different from the previous one. Here, we are having an estimation problem. Here also, we use a neural network. And we are estimating individual flow rates for gas, water, and oil. The difference from the previous results and research was there we did not use any input transformation. Here we are using Z-score transformation to normalize the data that was obtained. The sensor that we used here are the acoustic emission sensors, the accelerometers, as we saw in the previous slide, and also one of the differential pressure meters, as we saw in the previous slide. It's a five input model where the neural network gets five inputs from four accelerometers and one pressure differential meter, and the output is the individual flow rate. And there was one neural network for one of the flow rate. Here also we observed that the important frequency range was 0 to 11 kilohertz. For gas, the results, as we see from the plot, gas flow rate is well estimated compared to oil and water flow rate by this method, and the root mean square error for gas we see was 4.62 meter cube per hour, which was very, very less than the RMSE that we got from water and oil estimation. So here also we observe that the results are extraordinary, and there are a lot of possibilities to estimate the flow rates using acoustic emission and accelerometers. So how did we achieve the results? So this is the model we used. We used the neural network here also, the five input sensors. The output was the flow rate, and there was one neural network for each of the flow rate for gas, oil, and water. The activation function that we used for the hidden layer was sigmoid, and for the output layer, it was linear. We can improve the model by changing the activation function by trying other activation functions such as ReLU or TANH. And we can also try other machine learning algorithms and compare the result with the neural network method. We will also touch upon the data analysis on the data and how we acquire the data from the accelerometers. The accelerometer that is shown in the image here is the Bruel and Share type 5704. And as I have already mentioned, we used four of these for this work. The sampling frequency that we received from the accelerometer was 51.2 kilohertz. And for the other measurements, such as temperature, pressure, and differential pressure, it was 1 hertz. So when we were combining the data from all the measurements, it has to be on the same base. So we have to write a code for that also. And we use data for 1 hertz frequency from all the measurements in our model.
And also we use the choke valve to control the flow rates, the opening and closing of a choke valve has a direct effect, a proportional effect on the spectrograms and the frequency components, as we see here. And also we observed that the mean frequency range for the operation was from 0 to 11 kilohertz. Now we'll see the popular machine learning algorithms that are present in the industry, and what are the possibilities of using the machine learning algorithms. In our work, we use mainly supervised learning, and supervised learning has a lot of algorithms available. They are linear regression, decision tree, support vector machine, and artificial neural network as we used. All of these algorithms are present in the scikit-learn library, except artificial neural network. For artificial neural network, we can use TensorFlow or PyTorch. And these are the standard open source libraries which are available for industry-grade machine learning production pipelines. We can also create custom industry-grade estimators in scikit-learn for specific cases, such as our work, and make it more production friendly. We can also create an entire machine learning pipeline, including data transformation, monitoring, and model registry. Also, some of the major libraries used in the industry are NumPy and Pandas for data analysis, and that we use in our work also. So coming to the discussion, as we saw that accelerometers using were sensing caustic emission, and they gave a very good result of estimating flow rates. So sand detectors, if we have sand detectors in our plant, they also work on the same principle as accelerometers. And if they are already installed in the plant, we can measure the flow rates using sand detectors because they also measure caustic emissions. So if we have sand detectors, but the location of sand detectors is also important, not only their availability, because location of the acoustic emission sensors is important for good results. For frequency analysis, we saw that pure water generates low acoustic emission signals and pure gas flow generates high acoustic emission signal. While pure oil flow it gives a very high acoustic emission. If you want to identify flow regimes, tomography is the best method, as we saw in the results. And there are many tomography techniques to choose from. They can be chosen from ECT, ERT, that is electrical resistance tomography, or electrical impedance tomography. There are major libraries, open source industry grade libraries available for machine learning algorithms, and we can use industry grade pipelines. We can create industry grade pipelines using these algorithms and libraries. And Pandas and NumPy are widely used for two-dimensional data transformation and analysis. So here are the references used for the presentation. I see that the time is... Thank you all, and I wish you a very great day. Thank you, Noreen. It was a thorough and well-described information about how to do the measurements and what kind of sensors, and also some positive results. Thank you for the presentation, and thank USN for also making this possible. And now, the word over to Rune Mathisen. Ja, takk, André. Jeg tenkte jeg skulle vise fram en liten detalj, egentlig, som jeg studerte da vi jobbet med dette SAM-prosjektet som de to foregående
presentørene har snakket om. Det var det dreier seg om bølgelengdeskift i de frekvenstransformerte signalene fra de akustiske sensorene. Og i overskriften meg her så har jeg satt passiv i hermetegn, og det er en grunn til det, skal jeg komme litt tilbake til etter hvert. Men bakgrunnen var altså fra SAM-prosjektet, og også et ønske for min del om å forstå litt mer av akustiske signaler, for det er sånn at disse nevrale nettmodellene, de gir utvilsomt gode modeller, men de er ikke særlig egnet til å tolke signalet. Det blir litt skjult i sånne modeller, så da ønsker jeg å gå litt mer fundamentalt til verks da, og se på råsignalet, prøve å forstå råsignalet, hva som ligger i det. For det er sånn i disse målingene at det som disse akustiske sensorene måler, det er det som kalles for flow-induserte vibrasjoner. Og i sin enkleste form så kan du bare bruke standardavviket fra det målsignalet, og så korrelere det mot flowen inne i røret, og det funker. Og så kan du gjøre det mer avansert, for eksempel transformere signalene til et frekvensdomene, for eksempel, sånn som jeg har gjort her. Så var det også sånn i dette datasettet fra Equinor, at det var en del målinger på et dødt anlegg, altså med null flow tilstand. Og det tenkte jeg kunne være interessant, for da kan jeg se på hva slags signaler akselometra plukker opp når anlegget er dødt. For det er mye som vibrerer i dette anlegget. Det kan være forskjellige maskiner og utstyr og andre instrumenter som gir vibrasjoner som plukkes opp av disse akselometra. Da tror jeg da at disse akselometra, det er ikke et passivt akustisk system, det er et mer sånn semi-aktivt system, fordi det ligger svingninger der fra andre kilder enn flowen. Viser helt raskt hvordan disse akselometra ser ut. De er bare klempa på røret. Hvis jeg ikke husker feil, så er det 4 tom rør som er her, og da akselometra som er klempa på utsida av røret. Så ligger det en isolasjonskappe på utsida her igjen, da, til vanlig. Råsignalet ser sånn ut. Her er det 1 minutt, 1 sekund og 1/10 sekund som er plottet. Det er ikke så veldig mye interessant å få ut av det, annet enn at jeg kan si at samplingsfrekvensen her er som foregående foredragsholder sa, 51,2 kHz. I datasettet så har jeg både 1-, 2- og 3-fase strøm. Og så kjenner jeg ikke til flow-regime, men det er nok så høye flow-rater i alle de forsøkene jeg har, i hvert fall. Her er et eksempel på et frekvensspekter fra riggen når den er død, når det ikke er flow i røret. Så vi ser jo at her er det en del signaler som plukkes opp. Det meste av det som kommer fram her, aner jeg ikke hva er. Det er noe som ser ut som det kommer med sånn fast avstand her. Det vet jeg ikke hva er. Det kan jo være overtoner av en eller annen sånn fundamental svingning, men da vil det bli svakere og svakere oppover i frekvensbanen, og det ser ikke ut som det gjør. Det ser ut som det er ganske sterke alle sammen. Men det jeg kikket på i første omgang, det er det signalet som er aller sterkest, som ligger forholdsvis langt til venstre i dette spektret, nesten helt i starten. Vi skal se nærmere på hvilken frekvens det er, men der ligger et veldig sterkt signal. Og det tenkte jeg at det kunne være fint å bruke som en slags markør da. Når jeg har flow i røret med de andre forsøkene, kan jeg da finne igjen denne toppen her. Og hvordan ser den da ut i forhold til når det ikke er noe flow, når det er null flow-tilstand her.
Og så bare advare litt kjapt her nå om at jeg blander litt sammen her med logaritmiske skalaer og lineære skalaer, avhengig av hva jeg ønsker å vise. Men det står på alle lysbildene, så hvis du prøver å holde øye med det, så er det bare å kikke på plottet. Men her er altså den toppen som jeg ønsker å se på, den aller sterkeste signalet i spektret. Nå hopper jeg kjapt over til en log-log-plott, så nå forskjøv den toppen seg langt bort dit. Men den null-flow-tilstanden, det er den blå grafen, så vi ser at de lave frekvensene i hvert fall, 50 hertz, så ser du at de andre målingene her, som er flow i røret, i varierende størrelse, de ligger høyere. Det er et sterkere signal, det er jo positivt. Da vet vi at flowen i røret gir utslag i akselerometeret, så det er jo, men det er ikke noe bombe. Det skulle bare mangle. Ta bort de igjen, så ser vi bare på råsignalet. Og så skal jeg zoome meg litt inn på den sterkeste toppen da, som jeg studerte i dette tilfellet. Den er her. Og den er på 444 hertz, og når vi kikket på det så fant vi vel ut at det var kanskje et annet instrument rett i nærområdet som svinget ved den frekvensen. Så det kan godt hende at det er det dette akselerometeret plukker opp. Og så er det en liten topp 888 hertz, og det er jo fint, for da er det helt opplagt en overtone av den fundamentale svingingen ved 444 hertz. Så er det en svinging litt nærmere 400 hertz der, og den vet jeg ikke hva, den ser jeg borti fra her. Hvis vi plotter de andre kjøringene som jeg hadde plukket ut her, så ser vi at de også har den toppen, men den blir svakere, det vil si som den toppen blir dempet da, når det er flow i røret. Og så ser det ut som de er litt forskyvig. Så det var jo interessant, det tenkte jeg at de har lyst til å se litt nærmere på. Så hvis vi zoomer oss inn enda mer her nå, så ser vi at den toppen ved null flow-tilstand, den ligger da på 444 hertz, og så ligger det et par tre andre topper synlige der, på en litt høyere frekvens og en litt lavere amplitude. Det neste jeg gjorde her nå, det var å normalisere disse spekterne, sånn at alle fikk samme areal under toppen for å forsterke de svakeste signalene her. Og når jeg gjorde det, så ser det sånn ut. Og når jeg nå kikker på hva er forskjellen på disse kjøringene, så er det sånn at dette her er en trefasestrøm, men det er konstant olje- og vannflow, en økende gassflow. Sånn at det resultatet her kan brukes direkte, bare denne egen frekvensen kan brukes direkte til å estimere gassflowen i røret i en trefaseflow. Og det er interessant å vite da, når vi skal lage modeller og kjenne til sånne mer fundamentale ting. Så det var jo bakgrunnen min for dette her, å gå inn og prøve å forstå signalet og se, er det noe her jeg kan utnytte til modellering senere? Men det er mye som ikke er besvart her. For eksempel så har jeg ikke sett på om det samme er tilfellet der hvor for eksempel gass og vann er konstant og olje varierer, eller olje og gass er konstant og vann varierer. Det gjenstår å se. Jeg vet heller ikke hva som er årsaken. Jeg er ikke noe ekspert på multifaseflow. Det er mer dataanalyse som er ekspertisen min. Men det kan jo for eksempel være dopplereffekt eller andre ting. Det også gjenstår å finne ut. Men jeg har sett det samme fenomenet i flere kjøringer på flere ulike frekvenser. Jeg ser igjen for eksempel det samme her i den første overtonen på 888 hertz. Finner jeg nøyaktig det samme mønsteret. Så her kan det i hvert fall ligge mange fine oppgaver for studenter, eller sommerjobber, eller et eller annet sånt. Så det er jo noe som Equinor og USN kan tenke på, da, om det er noe i dette datasettet som kan graves dypere i. Det var det jeg hadde å presentere, André. Supert.
tydelig at det er mye man kan tolke ut av data, og det er mye uløste problemer som man kan jobbe videre med, men gevinsten er jo selvfølgelig sånn som Kjetil sa opprinnelig, det er å få rimeligere og mer effektive måter å måle flow på, og det er et arbeid som ikke er gjort over data, så her er det mer å jobbe med. Det tror jeg Kjetil har erfart gjennom mange år med jobbing i dette problemstillingen. Før vi runder av, så skal vi da selvfølgelig gi publikum mulighet til å komme med noen spørsmål. Jeg ser at Mats Kalin har kommet med spørsmål. Dersom 444 Hz-toppen er eksitert utenfra, får du samme effekt dersom du eksiterer på en annen frekvens? Det kan jeg svare på. Jeg har observert det samme fenomenet andre steder i frekvensspektret. Men der, riggen er ikke laget sånn at vi kan sette på ulike frekvenser. Det er jo ment for å være et passivt system dette her. Så jeg bare utnyttet en frekvens som allerede lå der fra et annet sted, helt tilfeldig. Og det er jo mange andre frekvenser, det er pumper og sånt som har en fast frekvens. Jeg har observert andre deler i frekvensspektret, ja. Noen flere spørsmål i samme farten? Da har jeg et spørsmål. Den frekvensendringen, amplitude er forståelig, men frekvensendringen du får, hva er det du ser for deg at det kan være årsaken til? Nei, jeg nevnte det litt på slutten her. Jeg er jo ikke noen sånn flerfaseflow-ekspert. Men en ting som jeg tenkte at kanskje kunne være, da, det var en dopplereffekt da, som forskyver når hastigheten inne i røret øker, og denne påsatte svingningen da treffer at den dras ut da, av en dopplereffekt. Kanskje, men her får flerfaseflow-ekspertene komme inn og tolke. Ja, kanskje jeg kan si litt, jeg var tett koblet til utviklingen av sensorene, jeg var midt på møtene i England og så videre, så det er faktisk så at de tune sensorene, det er faktisk Tony som kan bidra mye mer til denne diskusjonen. Det er faktisk så, altså det er sensorene er laget på en bestemt frekvensområde, veldig krevende arbeid. Og sensoren kan ikke plukke ut for eksempel et signal som ligger ved 600 kHz, det hører ikke. Så det er tunet for et bestemt rom, mener det 600 kHz, ja? Fordi det kan ikke plukke, fordi det er laget for å fange opp bestemte frekvenssignaler. Ja? Så jeg husker fra gamle dager, det var 600 Hz, rundt 600 Hz. Kan hende det går litt utover det også. Så nåværende sensor fra Clampon kan være tunet mot 400 Hz pluss minus. Så et sensor som er laget for den type basert på piezoelektriske elementer, det kan ikke fange opp sensorer utenfor området der. Så det er helt utelukket. Så det er kanskje Tony som kan, kanskje det er veldig viktig at Tony sier noe her, fordi han er faktisk den beste eksperten i området her. Så. Fint, det er bare som en bemerkning. Altså faktisk, gamle dager, det var faktisk så at vi skulle ikke si noe om sin frekvens, fordi det var hemmelig, altså, tunet frekvensområde, ja. Det er greit, vi kan kikke på det litt mer, men jeg ser frekvensen ligger rundt og flytter rundt 400-500, altså det kanskje det ligger fremdeles området der, men det må man sjekke med produsenten Clampon, ja, fordi ja, det var min liten kommentar, ja, fint. Takk skal du ha, Sama fra USN. Nå fikk Tony en utfordring her, jeg vet ikke om du skal svare på det. Nei, ja, flow høres det, så doppler høres jo mulig ut. Det hadde vært interessant å vite hvor kildene er. Og så er det jo sånn at kilde blir jo litt påvirket av det omgivelsene rundt, sånn at du kan jo skifte pådrag, altså den svingefrekvensen som framtrer der på 444 der, den kan jo endre seg hvis
hvis lasten den står og jobber mot, endrer seg. Så det blir litt sånn gjetning. Nå var jo dette her kun en observasjon gjennom en testanalyse, men det betyr i hvert fall det at det, når vi har den type data vi snakker om her, så er det mye å hente ut og mye ting som man burde gå litt mer i grunnen på for at man skal forstå sammenhengen. Og jeg er helt enig med deg, Tony, at hvis det er ting her som gir signaler som kan gi indikasjon på en flowhastighet, så kan det også være veldig påvirket av temperatur og andre endringer i omgivelser, selvfølgelig. Men det er jo dette som er forskning. Det at du faktisk finner denne nåla i høystakken og prøver å skjønne hvor den nåla egentlig kommer fra, og hvordan den havnet der den havnet. Så la oss, hvis ikke det er noen flere spørsmål, så tror jeg vi bare runder av, for nå nærmer klokken seg 9. Og takker så mye for... Unnskyld? Jeg bare siden det ble litt diskusjon om dette, jeg vet ikke om Kjell kan si bittelitt om hva kilden til den svingningen kan være, og vi har tid. Og hvor den sitter i forhold til akselerometerne. Nei, det ble litt synsing der, og det kan være alt ifra pumper som forandrer frekvens når du justerer på rate eller på gassraten her da. Så det kan være ytre påvirkninger. Det kan også være at det er svingninger i prosessen eller resonansfrekvens som blir fanget opp, som forskyver seg når du justerer på rate og da tetthet inne i røret. Så det er mange muligheter, men det blir bare synsing, egentlig. Men er det ikke Coriolis måler i nærheten der? Det er det. Men sist jeg sjekket, så var det på en del lågere frekvens. Jeg tror det var rundt 200 hertz, men om det er en oversvingning... Ja, hvis det, da kan det jo være 222 hertz, og så har vi 444. Kan det, okay. Ja. Det her blir bare morsomme spekulasjoner, men som jeg sa i avslutningsvis her, dette er forskning, så... Vi får jobbe videre med det ved en annen neste SEM 2-prosjekt, tenker jeg. Det ser vi frem til. Da runder vi av, folkens, og takker så mye for bidraget til alle. Ha det så godt.